Hei, jeg heter Mari Holm Lønseth, og jeg er Trondheim Høyre sin ungdomskandidat. En av de viktigste sakene i valgkampen er at vi skal ha verdens beste skole. Og vi vet at skolen blir aldri bedre enn lærerne som er inn. Derfor skal Trondheim Høyre satse på etter- og videreutdanning av lærere. Og vi vil at de lærerne som kan dokumentere at de gjør en god jobb, og som har den beste utdanningen, skal få høyere lønn. På den måten sikrer vi at våre ungdommer hele tiden har landets beste lærere.